Hallo, hallo, mitt navn er Toby, og velkommen til en Kasper sin Pokémon Go-video. Håper du bruker dette her som intro, Kasper. Nå lurer jeg deg. Akkurat nå prøver Kasper å fange en eller annen Pokémon langt der borte, så lol for han. Nå må jeg legge det fra, for nå prøver Kasper å finne meg igjen, så tusen takk for det. Hei alle sammen, velkommen til kanalen min. Sånn jeg så var det Toby som, Stjal introen min. Jeg kjører screen capture, sånn jeg ser, på venstre side. Jeg er litt usikker om det her filmer, forhåpentligvis. Så funker det. Grunnen til at ikke jeg har så veldig mye screen capture er fordi jeg poster to videoer om dagen, og det er ekstra jobb, og rett og slett, redigere med da. Kan jeg få si et par ord? Vær så god. Kan jeg holde kamera? Tusen takk. Som dere vet, altså, så Kasper bruker allerede flere timer på å redigere videoer. Kasper kan for eksempel bruke to timer bare på å redigere en video eller en eller sånn. Hvis han skulle gjort dette her, sånn som er på denne videoen her, hver eneste gang, så hadde du tatt tre timer ekstra, liksom. Og det går ikke an når man er ute hele dagen, jeg bare måtte si det. Som dere ser, så var det en Drowsee her, vi skal bort dit. Det er en Drowsee. Den er i 43 combat power. Den hopper. Jeg treffer den akkurat ikke. Nå er det litt mørkt der, beklager for det. Forhåpentligvis så fanger jeg den. Jeg fikk jo Nice Cast. Sånn er det positivt. Der får jeg da 50 XP ekstra. Og det er jeg glad i. 110, nei det var kanskje 10 da, jeg tror det var 50. Men 110 fikk jeg totalt der. Forhåpentligvis så håper jeg finner noe Charmander. Og der dukket jo opp den i det jeg snakket om det. Denne her er i 535, som du ser. Det er langt innenfor. Jeg håper på å finne en sånn nærme 600. Men jeg brukte en berry, og det er en rød sirkel på dette her. Så det vil si at det er kanskje vanskelig å få tak i, da. Men det ser ut som vi får den. Wow! Imponerende! Ja, det var ganske bra, Kasper. Det er bra. Ja, du var flink nå. Ja, tusen takk. Bare hyggelig. Ja, sånn, Toby fortalte litt om det med screen capturing og at jeg ikke har tid, og jeg bruker tid å redigere. Som du ser nå, så går oftest min rute egentlig bare at jeg går, og jeg tenker sånn, å se en screen capture der jeg egentlig bare går, er litt kjedelig. Ja, jeg kan klippe vekk det, men allikevel er det veldig mye, og det er ekstra tiden. Altså, det er ikke mye tid, men det er det lille ekstra for å da synke dette. For å synke er veldig viktig, fordi når jeg sier at jeg for eksempel nå sier at jeg trykker på Pokémon, så skal den dukke opp, og i det jeg sier close, så skal den close. Og den synkingen, den går på millimeter når det kommer til stemme. Ja, det er greit nok det at jeg liker å redigere og kose, og ikke kose, men liker å redigere når jeg filmer. Eller det jeg har filmet, sånn heter. Men det er det at når man kommer hjem og har jobbet en hel dag ved å lage video, så har man litt lyst til å slappe av, ikke bare sitte og redigere og så legge seg. Og så klart, det blir jo klipping, så nå klipper jeg bort det kjedelige, så det blir jo klipping uansett, så må jeg vri på hvordan jeg vil ha det. Men, sånn er det. Vi nærmer oss monolitten. Her er det tre pokestopp. Der var det en sånn skate. Han kjørte fort, altså. Ja, han kjørte kjempe. Ja, han hoppet, han trynet. Ja. Ja, sånn er det når man kjører litt fort. Så er det det at man blir jo også ekstremt... Skal alle komme for deg, eller vil du... Blir jo sliten. Ok, du kan få ta over. Greit. For jeg kan jo holde kamera sånn her, vet du. Ja. Nå tok jo Toby over. Hadde jeg vært alene nå, så hadde jeg jo blitt veldig sliten i hånda, da. Jeg gadder jo... Ja, fra Pokestop fikk jo en Great Ball, to vanlige. Der spawner jeg opp en ikke Odish, men en Paras. Og den er i 400. Skal vi se om jeg klarer treffen da. Skal vi se, kom igjen nå. Nei, det var nesten, det var litt dårlig kast der. Sånn, var litt bedre. Og jeg regner med at du har litt space på meg høyre venstre side, bra. Ja. Jeg vil se her. Det er bare sånn at det ikke blir veldig mye bytting og ting der. Ja, ja. En goldfish, en Magikarp. Det er jeg fornøyd med. Men den er i 17 da, så det er ikke så veldig høyt det. Men hva gjør man ikke for, hva skal jeg si, Candy og Stardust?
Skal vi se her. Det fikk jeg. Skal jeg ta en, bare en liten chat der. Det var jo min gode venn Danny Cholino som skrev til meg nå. Så det. Gå inn her, og så får vi ta og gaddere de to pokestoppene som er her. Og det er blant annet her, det er blant her, det skal jeg si, i dag er det, ok. Det er blant her, det er, her så var det jo meetup for noen par dager siden. Vi hadde et lite meetup, jeg, Tobi og Cholino. Så det var veldig belykka, det var veldig gøy. Så det var her det skjedde. Så, skal vi se her. Nå fikk jeg null internet connection her, fordi at telefonen min gikk jo i dvale, som man skal si på måten. Jeg tenker at jeg skal gå den retningen der, fordi der er det pokestopp. Se her, jeg spawner en shamander. Det liker jeg. Den her er i 283, så det er ikke verdens høyeste. Men kastet var jo allikevel veldig dårlig da. Men det gikk til slutt da. Som mange vet så er jo shamander veldig hissige, så det hopper fort ut, sånn som det her. Så da prøver jeg bare å kaste en pokeball. Hvis ikke det funker, så får vi bruke berry og en helt vanlig great ball, egentlig. Ok, da får vi gjøre det i stedet. En berry. Og så tar vi og bruker en great ball. Så skal vi prøve å treffe den sirkelen, fordi da treffer du riktig på den. Så får du egentlig noe som heter nice cast, eller excellent cast, men nå bommet jeg, så nå fikk jeg ikke det. Men jeg hopper ut igjen, da. Ok, vi prøver igjen. Forhåpentligvis denne gangen her, så får jeg den innen. Jeg er litt usikker om jeg får det til. Men jeg fikk det til, forhåpentligvis. Fordi når det kommer til to shaking, så er det ganske sikker på at det tredje er der. 210... Oi, hva var det? 210 XP. Wow. Ja, men vi går videre. Det får gjerne kommentere i kommentarfeltet om jeg snakker for mye, eller om dette er greit, fordi... Som jeg har sagt litt tidligere, det er at grunnen til at jeg filmer fra altså, kamera mot telefonen, det er fordi det er litt fordi at jeg tar det jeg vil ta, ikke bare gå rundt som jeg gjør nå, for jeg føler at det er veldig kjedelig å høre meg snakke, ikke sant? Men, hva gjør man ikke for linseluser? Og jeg storkoser meg, jeg kunne gjerne hatt sånn her type video hvis jeg hadde hatt tid å... og redigere slik da. Det er en bellsprout i nærheten, skal vi se her. Det er en nei da, ja, den gikk lenger ned, så... Men det er en paras, og så er det Drowsy, Shelder. Det er en Zubat, Pidgey, eller Sparrow, den heter, og Charmander og en Jinx da. Og jeg er litt usikker om jeg kommer til trefferen. Jeg kommer til å kanskje avslutte episoden nå snart. Når jeg kommer dit vi skal, her fikk vi Drowsy, så det er greit. Drowsy 14, nå får jeg veldig lave comment på vi her. Men, sånn er det. Kaste ballen rett til, ja, det funket ikke. Prøv igjen da, slik. Traffe på hodet, og det er deilig det. Det er deilig. Men, vi catcher den også. Men det er liksom Drowsy vil jeg ikke ha, fordi det er så mange av dem her. Men det er gratis, du får jo tre candy da. Det siste jeg tenkte ta, er å ta en Krabby i, nå husker jeg ikke hva det, 400 og et eller annet, var ikke det det stod? Skal vi se. Det sto 467 var den i. Slik, da fikk jeg nice cast, da vil jeg si at jeg fikk 10 XP. Så det er tip-top tommel opp. Og, men, formen, det er noe annet, og det gjorde vi. Og det er, jeg er fornøyd med det. Jeg tenker egentlig bare å... Ja, jeg vet ikke hvor lang den her, hvor mye klipp det blir og sånne ting. Jeg takker Tobbe, som er da kameramannen min. Jeg tenker å avslutte nå, fordi jeg er litt usikker hvor lang den her blir. Men først og fremst vil jeg si tusen takk til deg, Tobbe, som da filmer dette her. Sjekk han ut, han er her nede. Ellers så får du ta og like videoen her, eller hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner, og har du ikke abonnert. Så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselyset, så snakkes vi. Hopp, hopp!